Hei alle sammen, og velkommen tilbake. I går var det kulturnatt. Jeg hadde det kjempegøy. Jeg vet ikke hva dere gjorde, så spørsmålet er hva gjorde dere egentlig på kulturnatta i går? I går var det faktisk kulturnatt. Ja, så det var egentlig bare det bare. Jeg lurer på hva dere gjorde. Jeg kan i hvert fall også sende noen videoer på kanalen. Og sånne ting, fra det jeg gjorde på denne dagen. Så ja, så da er vi klare over det, vet du. Ja, så det var det. Så ja, spørsmålet er, hva gjorde dere på kulturnatta? Gjorde dere noe gøy nå, eller spesielt noe? Lurer jeg på hvor dere var og sånn. Det er veldig gøy å spørre om da. I går var det kulturnatt.